Ja, vi måtte det. Ja, vi så begynte å snakke om VGTV, og det var signert, ha signert kontrakt på en kanal. Ja, nå du fast ansatt igjen. Ja, nå jeg fast ansatt igjen. Og, men det som har skjedd siden forrige gang jeg var fast ansatt, eller det som var før, det var at man var veldig, veldig knyttet til kanal. Altså, man var på TV-kanal da. Ja. Så du var på kanal, så var det sånn veldig stor, liten sjanse for at du fikk lov til å være med på andre ting. Ja, andre prosjekter, andre, eller andre programmer hos andre kanaler, de eide deg mye mer. Det gjør de fortsatt, når du signer kanalkontrakt. Men vi ser at det så mange plattformer at det kanskje er fint at man blir sett på andre steder også. Mm. Og stoler kanskje på at folk gjør riktige valg, da, eller i hvert fall noen. Men hva hva er dealen med... med bordtenniskammeratene, er det det heter? Nei, det er ikke bordtenniskammeratene, det var jo på en måte... Det, på VGTV? VGTV, nei, det er jo... jeg skal gjøre mer ting på VGTV. Ok, ja. Men jeg, dette var det første jeg ville ha på, for jeg, vi snakket litt om det da. Så kom man frem til etter en prat og noen samtaler, at kanskje du skal signere her et år og være med på... og gjøre ting med oss. Mm. Og det passet egentlig veldig... bra for min del. Ja. Jeg liker jo VGTV på den måten at de kan lage altså veien fra idé til skjerm er kortere da. Ja. Og det er jo fint for min periodvise rastløshet. Ja. At jeg kan liksom lage noe og så servere det. Og bordtenniskammeratene er jo da litt sånn ferskvare. Det begynte jo Vi begynte jo å trene på kontoret og sånn, eller trene. Det ble trening etter hvert da. Men å trene bort et ordentlig i juni. Mm. Og nå spiller vi i femte divisjon, så dette her måtte jo på nå. Og da er det jo veldig få kanaler som ville sagt, ja, vi lager dette her denne måneden og serverer det måneden etter. 8 episoder av 10-12 minutter. Det hadde jo ikke skjedd noe annet sted. Ja, eller jo, til den prisen vi ga deg til, så burde du... Det var billig, vet du sånn. Men da endte det med at, at man signerte en kontrakt, da, ikke sant? Og ble VGTV-profil, rett og slett. Ja, ja. Så det føltes riktig. Det føltes veldig ordentlig. Jeg trodde ikke jeg skulle bli en kanalprofil igjen, men nå er jeg VGTV-profil. Så dette her er den andre tingen som kom på VGTV etter bordtennis, ikke sant? Ja. Dette her blir helt... Det er mye volym, da. Hva? Det er mye volym, da. Kan du klippe det her opp i sånn 30 episoder? Har du julekalender og hele pakka her? Da har jeg ferdig for året, så kan jeg bare fakturere hele 2021. Ja, det er kjempebra. Nei, men det er gøy. Det er bra, det er bordtennisprosjektet. Det er jo noe som jeg synes er dødsgøy. Og, ser veldig kul ut. Det er jo en sterk firer. Men du får en nivå nå. En sterk firer, ja. Hele pakka. Reality-serie. Med Ødegård på Voice der. Kristian Ødegård på Voice. Jobber jo egentlig på TV 2. Ja. Og det er jo også så fint med dagens klima, at folk får lov til å gjøre litt mer, er litt mer åpent. Det er ikke ødeleggende for TV 2 at Kristian Ødegård voiser, men det er litt på grunn av at voiser av komikammeratene. Mm. At det er en liten referanse som veldig få tar, men også kjenner de hverandre, så... Så da ble jeg endte på Kristian og en kjempe-voice. Men det virker som nesten for veldig mange NRK-profiler har fått løst opp veldig der. De har vært med i 4-stjernes middag. Skal vi danse? Tror jeg kanskje ikke har vært så mange NRK-folk med. Nei. Jeg vet ikke om det er strengere på det, for at det er så mange der som binder så mye tid og at du blir TV2-profil. Jeg tror det har vært TV2 og NRK før var vel... Greuse der. Det var ikke noen greuse der, nei. Men konkurransen for å treffe linjær-TV-publikummet var jo litt vassere. Altså, det var litt mer, kriging om å treffe på det tidspunktet. Ja. Så nå er jo konkurransen om å lage produkter som folk vil se, altså kommersielle produkter som folk klikker seg inn på. Mm. Og så lenge du spiller en kommersiell TV-kanal og har en nettspiller, så telles jo antall klikk for å få annonsører inn. Mm. Så det å bruke folk som har mange følgere på Instagram og sånn, har jo vært virksom en strategi fra TV2 sin side, som har jo... Det er alle sin strategi nå, ja, som funker, nesten. Ja, det funker jo veldig... Det funker jo sikkert bra, da. Ja. Å bruke folk som har bygd opp sin egen plattform på sine egne øyer, og så bare få det inn i
pengesystemet til de store aktørene, og så får man melke av hverandre. Du ser det jo helt klart liksom den trenden med at du har oppnådd noe selv, da, og har et sånn ekstremt promoteringsmaskin i bakgrunnen, som gjør liksom da fundamentet for å jobbe med en person. Det kan nesten være hva som helst. Ja. Vi har bare lyst til å lage et eller annet fett med deg her. For vi vet at du kan promotere dritten ut av det i Instagram. Da, så. Ja, så det går jo veldig sånn, men det er mange, altså det å få inn profiler og lage noe, og så karre til seg folk som er ferskvare. Da. Ja. Ja, så. Det er jo jævlig mye influensere, det er jo konsepter som dukker opp. Ja, ja, jeg har aldri sett noe så mye spin-offs jeg, som nå. Altså det er jo... Altså det er jo, nå begynner det med bloggerne, og så ble det Funky Gine og Funky Fam ut fra det. Mm. Og snart så har vel to brødrene eget program, og mora et eget program. Altså skjønner du? Det, altså det, ja. For de bygger jo, det er jo et populært program hos TV 2. Ja. Men så blir jo da de andre aktørene som er tilknyttet den populære personen også... interessant for folk å følge der ute, så det, ja, så bare det, de håper å bare bygge nye profiler da. Ja, ja. Klare å bygge nye profiler på en kanal, det er jo vanskelig nå.